RNB er revidert nasjonalbudsjett. Statsbudsjettet for 2018 ble lagt frem i oktober. I det reviderte nasjonalbudsjettet som kommer i mai 2018, oppdateres nøkkeltallene for norsk økonomi og gjennomføringen av den økonomiske politikken. Operatørselskapene på norsk sokkel de rapporterer hvert år inn status, fremtidsutsikter og muligheter for sine felt, funn og transportanlegg. Denne rapporteringen inngår i grunnlaget for RNB. Deres rolle er å lage en prognose for all fremtidig petroleumsvirksomhet på norsk sokkel. Innrapporteringen fra selskapene og ODs egne data inngår i grunnlaget for denne prognosen. Vi rapporterer vår prognose videre til Olje- og energidepartementet, som igjen videreformidler den til Finansdepartementet for utarbeidelsen av RNB. Store deler av OD blir engasjert i arbeidet med RNB. Vi mottar en rekke datafiler fra selskapene. Arbeidet her er organisert i et eget lag for utarbeidelse av prognosen, men vi har stor støtte fra blant annet lisensoppfølgerne, som følger enkeltprosjektene og feltene på sokkelen, og letefolkene i OD, som oppdaterer forventningen til uoppdagede ressurser. Petroleumsvirksomheten betyr mye for arbeidsplasser og inntekter til landet. En årlig opptelling og et godt faktagrunnlag er viktig for å forstå fremtidsutsiktene for norsk sokkel. Dette danner igjen grunnlaget for utformingen av økonomisk politikk, petroleumspolitikk og annen politikk som påvirker samfunnet.